Når noe beveger seg, så må det ha en retning og en fart. Og hvis en skur på en kasse, så må vi sku med en retning og en kraft. Så hvis vi skal kunne klare å representere både en retning og en fart, eller både en retning og en kraft, så har vi et verktøy for det. Og det verktøyet, det kalles vektorer. Så vektorer, det kan brukes for å beskrive en retning og en størrelse. Så for eksempel det med fart. Jeg skal vise et eksempel på det. Så la oss ha en bil her. Den kjører med 20 meter per sekund. Den kjører i denne retningen her. Og da kan vi si at størrelsen på farten, jeg har skrevet det som 20 her, men vi kan godt representere størrelsen her som lengden på denne pilen her. Lengden her, så vi sier at den er 20, og så har vi retningen, den veien som pilen peker. Så la oss si at vi har en annen bil her foran. La oss si at denne her bilen kjører litt raskere. La oss si at den kjører i 30 meter per sekund. Da må jeg lage den fartsvektoren. Da må jeg lage den sånn at den blir 50% lengre enn den her, for at vi skal kunne sammenligne størrelsen her. Så hvis jeg, skal vi se, så denne her skal være 30 meter per sekund. Så kan jeg beskrive det ved hjelp av en vektor som går i samme retning. La oss si begge bilene kjører i samme retning. Men den må være lengre. Den må være forholdsvis mye lengre. Så hvis den er 20, så er den 30. Så hvis vi måler på arket, så skal denne pilen her være 30 delt på 20 ganger så lang som denne pilen her, for å få det riktig. Hvis de bilene, skal vi se, vi må tegne en bakke her, eller en noe de kjører på, så ikke de svever i lufta. Vi kunne jo tenke oss at de står på bakken eller kjører på en vei, og da har vi jo, siden de er på jorda, vi antar det, så har de en annen kraft som virker, eller de har en kraft her som virker nedover. Det er denne tyngdekraften, som vi kan tegne som en vektor, fordi kraften her, den har en retning og en viss kraft. Så retningen her, det er nedover mot midten av jordkloden. Og la oss gi de to bildene litt tyngde, eller litt masse her, skal vi se. Sånn, da ser vi den første bilen her, eller den her. Den veier 1300 kilo. Og tyngdefeltet, det er 9,81 meter per sekund i andre. Så lengden på den her, det blir, vi sier det skal da være 1300 ganger 9,81. Og så kan vi skrive newton bak. Jeg gidder ikke å regne ut her nå. Men hvis vi nå tegner en kraftvektor på den bilen her fremme, den kraftvektoren, den må være lengre. Fordi her er det 1600 kilo. Og det vil si at denne massen her, den opplever en større kraft som dytter den nedover mot jordkloden. Så den må være litt grann lengre. Ja, nå vet jeg ikke om jeg fikk tegnet den så langt som den skulle ha vært. Men den her får da kraften 1600 ganger 9,81 newton. Og denne pilen her må være 1600 delt på 1300 ganger så lang som den pilen her, for at vi skal kunne sammenligne de og bruke de til noe. Ja, jeg ser vel at jeg må lage den her litt lenger, så la meg gjøre det for å få det ordentlig. Så jeg flytter den ned hit. Det tror jeg blir mer riktig. Så vi gjør noe sånn. Vektorer, de skal være helt rette. Den ble litt skakt den her. Og de fleste vektorene, nesten alle vektorene vi skal bruke i de videoene som kommer etter den her, de er ofte
langs samme linje, eller langs samme retning, eller i motsatt retning. Og vi skal se et lite eksempel på kraft som ikke ligger langs samme linje. Skal vi se på det. Hvis vi har en kloss. Denne klossen, den blir trukket i to tau. Så det er en kraft som kommer denne veien her. Her er det noen som drar i et tau. Og den kraften som det blir dratt med her, la oss si at det er 200 newton. Denne retningen her. Og så er det et tau som blir festet her samme sted. Og så blir den løftet oppover denne retningen her. Og her la oss si at, ja, hvis jeg skal følge de lengden på pilene, så la oss si at kanskje det var snakk om 150 newton. Den retningen der. Så nå er vi interessert i å vite, hva er den samlet kraften som denne boksen blir påvirket av? Og for å kunne få til det, så må vi regne med de vektorene. Og det blir ikke så veldig mye sånn avansert vektorregning i det kurset her. Men sånn en kan gjøre det, det er at vi har denne vektorpila der, pluss den her. Da får vi en vektor som kommer opp hit. Så dette blir resultatvektoren. Og denne lengden her, det, siden vi har 90 grader her, så får vi en likesida trekkant her. Nei, likesida. Vi får en rettvinklet trekkant. Der vi ønsker å finne denne resultatkraften her. Vi har jo retninga, den er på plass. Men resultatkraften her, det må være denne x-en. Og da kan vi bruke Pythagoras. For da vet vi at x er like, og så denne kateten her er 200, denne kateten her er 150, så da får vi kvadratroten av 150 i andre, pluss 200 i andre, newton. Og hvis vi regner på det, så får vi akkurat 250 newton. I den retningen opp hit. La oss ta et annet eksempel på hvordan vi kan bruke de vektorene. Eller, det er viktig å tegne opp problemstillinger når vi har med kraft å gjøre. At vi tegner opp problemet og tegner på de kraftpilene, eller kraftvektorene. Så noen framgangsmåter, eller så det er greit at de tegningene blir klare og tydelige, og at vi fokuserer på den tingen som blir utsatt for krefter, eller de få tingene som blir utsatt for krefter, og alle andre ting i tegninga. Det tegner vi med en litt mer nøytral farge. Så la oss si at vi holder en pakke med sukker. Så skal vi prøve å se hva slags krefter som påvirker denne pakka med sukker. Så ja, jeg har gjort et desperat forsøk på å tegne en hånd her, som holder en pakke med sukker. Jeg tegner hånda som med sort farge, fordi det er ikke den jeg skal analysere nå. Jeg skal analysere denne sukkerpakka. Og denne tingen som jeg skal kikke på nå, godt skrive sukker her, men den tegner jeg med blått, sånn at det er lettere for meg å få oversikt over hva er det egentlig jeg skal se kreftene på nå. Så hvilke krefter er det som påvirker denne sukkerpakka nå. Og så, det er jo klart at den, ja, igjen så antar vi at vi er på jordkloden. At den opplever en tyngdekraft. Og tyngdekraften kan vi tegne som en kraftpil, som vi pleier å tegne den i midten av den tingen som opplever å bli påvirket av tyngdefeltet.
Og så nedover. Og denne størrelsen her, lengden på de pilene kan en ofte velge litt selv. I hvert fall den første pila, men de andre pilene må være i forhold til denne pila her. Denne kraften her, vi pleier også å bruke bokstaver på krefter. Så også gjerne sånne tall nede i høyre hjørne for den bokstaven, bare for å nummerere kreftene. Så kraft nummer 1 her, det er for tyngdekraft. Tyngdekraft. Eventuelt et begrep som er ofte brukt, det er jorddrag. Jorda drar på den her. Jorddrag. Sukkerpakka opplever et jorddrag som skyver den nedover mot håndflata her. Men for at denne pakka skal stå stille, holdt jeg på å si, så må den jo oppleve en kraft fra hånda mi. Ja, hvis det er min hånd. Og denne kraften kan den tegne som en pil som går andre veien sånn. Den må da være like lang hvis denne sukkerpakka står stille. Så vi kan kalle det for F2. Og denne kraften her, vi kan kalle den for skyvekraft, hvis vi vil. Og nå så har jeg vist med kraftpiler, jeg har en retning og en lengde på de kraftvektorene, som viser hvilke krefter denne sukkerpakka blir påvirket av. Og sukkerpakka er tegnet med blå farge for å vise at det er den jeg ser på. Jeg ser ikke på hvilke krefter som virker på hånda. Selv om selvfølgelig pakka, siden den har tyngdekraft nedover, så vil den kraften virke mot hånda. Men det er ikke hånda jeg ser på nå. Det er pakka her. Kan vi ta nok et eksempel med litt mer metall og hvordan vi kan regne med vektorer på en enkel måte. Hvis alle kreftene er i samme retning, eller langs samme retning, kan hende at de virker motsatt vei, men at det virker i hvert fall i samme linje. Ja, vi tar en bil igjen. La oss si at det er en bil som har gått tom for bensin, og det er to personer som driver og prøver å flytte den. En vil prøve å sku den bak her, og en vil prøve å trekke den med tau. Da sier vi velger positiv retning til å være mot høyre her. Så har vi noen som sliter litt med å dytte den her. Og da la oss se hvis vi hadde en oppgave med, for eksempel med, ok, han som står bak, han skyver den i den retningen med en kraft på 400 newton. Da kan vi skriver vi angrepspunktet der som kraften virker fra, og så tegner vi en pil, eller en vektor, som virker i den retningen. Og så skriver vi godt F1 her. Og så kan vi skrive at F1 her, det er 400 newton. Så har vi en annen kar som trekker i den her med et tau. La oss si at han klarer å trekke med 300 newton. Ja, da må vi bare prøve så godt vi kan, og så tegne sånn cirka størrelsesmessig, hvordan den er i forhold til den andre. F2. Så har vi F2 lik 300 newton. Da kunne det vært en oppgave, hvor mye kraft har de til sammen i den retningen. Da må det bli summen av kreftene. Det pleier en å skrive som en summetegn, sånn. Sum av kreftene, det er lik 400 pluss 300 er lik 700 newton. Men hvis han ene, altså hvis vi skyver i hver sin retning, han skyver her motsatt vei med 300, og han skyver denne veien med 400, de har misforstått hverandre, så vil vi jo ha en resultatkraft på 100 newton mot høyre. Da må en ta den ene og så trekke fra den andre.